Det andre spørsmålet du må stille deg når du skal gå til er, klarer jeg meg bare med lyd for å kommunisere budskapet, eller må jeg ha video? Grunnen til at vi spør om det, er rett og slett at det er en mye enklere prosess å spille inn en lydfil enn det det er å spille inn en videofil. Så still deg spørsmålet. Hvor mye må jeg støtte meg på visuelle i klasserommet? Så bruker du gjerne PowerPoint og tavle. Klarer du å kommunisere det budskapet du skal ha ut, gjennom bare lyd, ja da er svaret for deg at du skal kjøre lydopptak. Men hvis ikke, hvis du trenger å ha en powerpoint ved siden av, så bør du absolutt gå videre til neste film, som handler om hvordan man skal lage videobasert undervisning. Men hvis du nå har funnet ut at lyd er det som passer for deg, så anbefaler jeg den ressursen som ligger på skjermen her nå. Det er en versjon av podcast-håndboka som Universitetet i Oslo lagde i prosjektet Læring rett i romma i 2010. Jeg har editert denne her i 2019, så den er relativt oppdatert. Dette er en del av pensumet i IKT-MUG-studiet på Høgskolen i Østfold. En annen ressurs som du ser på skjermen nå, kan kanskje også være aktuell for deg. Det er en film som viser fra A til Å hvordan du går fram for å lage en podkast, både pedagogisk og teknisk. Og Til slutt så vil jeg vise hvor enkelt det er å faktisk spille inn en video. Gå inn i Vindus 10, skriv, begynn å skrive tale, og så åpner du appen Taleopptak på denne måten. Da går jeg bort, og så trykker jeg på mikrofonen borte til venstre når jeg er klart til å formidle mitt budskap. Trykker på knappen. Da er vi i opptak, og vi ser en klokke i forhold til hvor langt opptaket er. Trykker stopp. Jeg kan høre på opptaket jeg da akkurat gjorde. Da er vi i opptak, og vi ser en Om jeg ønsker å ta vare på opptaket og distribuere det, så går jeg opp på innspillingen, som har dato og klokkeslett. høyre klikker, Velger åpne filplassering. Finner fila og kopierer den til den tjenesten som jeg vil distribuere den med. En tilsvarende tjeneste finner du på smarttelefoner. Her er et eksempel fra iPhone. Jeg tar fram telefonen min, og så starter jeg appen som heter 'Taleopptak'. Så trykker jeg bare på 'Record', og så spiller jeg inn et budskap. Og så stopper jeg og deler dette til den tjenesten jeg ønsker å publisere taleopptaket i ettertid. Når man jobber med lyd, så er det selvfølgelig lurt å ha en god mikrofon. Jeg bruker en Blue Studio-mikrofon som kobles til datamaskinen ved USB. Koster ca. 2000 kroner. Men du kommer også langt med de mikrofonene som er innebygd på de bærbare pc-ene nå til dags. Finner du et stille rom og prøver å ikke slå altfor hardt på tastene, så fungerer de i de fleste tilfeller. Men har du råd, så er det selvfølgelig bedre med en god mikrofon.